Velkommen tilbake igjen. Det tid for den. Lørdag 8. juni sesongens aller siste sjanse til å oppleve et live wrestling show med 2 timers underholdning i et heseblesende tempo, med spektakulære stunts og en turnering for unge wrestlere maks 25 år gamle. Ungt blod avholdes i Trikalen på Kjelsås, et lokale som blir utsolgt og stappfullt på Ragnarok. Så jeg anbefaler dere som kommer å stille seg først i køen for å kapre dere de beste setene i huset. De fire som deltar i turneringen Argon, Russland, Adrian Storm og Markus Lex. Helt til slutt i denne episoden så får du se øyeblikket når Markus Lex gjør sitt første grep som Incognito-medlem. Fokuset denne uken på folkefavoritten Adrian Storm, som har hatt mange store muligheter i den siste tiden. Han har vært en hårsbredd fra seier hver gang, men tapt alle de siste kampene sine på bittesmå glipp mot langt mer erfarne motstandere. Etter kampen mot Victor Dahle på Ragnarok, så grep han umiddelbart mikrofonen og ba om omkamp. Heteslag huset denne kampen, og det denne du skal få se akkurat nå. Yeah!
5 minutter.
Det var forsøk nummer to, og heller ikke denne gangen så lykkes Adrian Storm å stikke av med seieren. Vi får se om Adrian lykkes bedre i Ungt Blod-turneringen, men denne gangen så gikk altså seieren til Viktor Dahle. Bjørn Sem en av dem som har ønsket Viktor Dahle tilbake igjen som motstander i NWF etter Viktors sabbatsår. Grupperingen Incognito mer opptatt av å verve nye medlemmer til sin side, og på heteslag ble Bjørn Sem tilbudt en maske og en plass i gruppen. Her Bjørns respons. Du, det kan ta deg tiden mitt under en maske. Det så pent som jeg her. Til Incognito. Ved å ta på seg maske og sette punktum for Bjørn Sem med en moonsault, har Mats avsluttet sin rolle som attestert dommer i Norges Wrestlingforbund, og startet sin karriere som wrestleren Marcus Lex. Han kan ses i sin første offisielle kamp i Ungt Blod-turneringen. Husk at det kan bli trangt om plassen på Ungt Blod, og hvis du ikke får med deg det siste wrestlingshowet i denne sesongen, så kan du få med deg en siste kamp før sommeren i neste episode, dersom du sjekker wrestling.no neste torsdag. Håper jeg ser deg på lørdag, Trikkehallen i Oslo.